følelse av. Du, nå det jo sol, sommer og deilig vi går på rulleski. Da det noen ting som veldig viktig å kunne, men det aller viktigste å kunne stoppe. Hvordan det man stopper? Jo, man ploger, man gjør det ikke så veldig vanskelig, liksom. Man bare ploger. Prøver å vippe skiene sånn at du har mest mulig gummi mot asfalten, og presser skiene ut så du ikke krysser fra tryner du. Hvis du er litt dreven i tillegg, så kan du, spesielt på skøytling, legge den ene skien bak den andre, og bremse med bakhjulet i beinet. Også det viktigste, husk hjelm og kos deg. Herlig!